Hei alle sammen. Hvis dere ikke skjønner hva jeg skal gjøre nå utifra hva, og bare se på meg. Noe som egentlig er ganske teit sagt, siden det faktisk står i titlen der oppe. Men uansett, hvis dere ikke skjønte det bare ved å se på meg uten å lese titlen, som det ikke er logisk at dere ikke gjør, men ok, så er dere litt dumme. Bare i hvert fall poenget mitt. Fordi øynbrynene mine er forskjellige, og det er logisk nok ikke naturlig. Jeg har farget det, og jeg skal farge det. Og siden jeg skal gjøre det, altså tenkte jeg, hvorfor ikke bare gjøre det mens dere ser på? Så ser dere hvordan jeg gjør det. Jeg vet ikke hvor spennende det er, men det kan kanskje være litt interessant. Og for de av dere som kommer til å kommentere det her, fordi jeg vet dere kommer til å gjøre det, det er alltid noen sånne smartasser som popper opp fra skogen sin og spør. Nei, jeg har ikke på meg sminke, jeg er noe alene fordi det er ikke normalt å ha på seg sminke når man farger øynbryn. Og for det andre fordi klokka er 12:30 på natten. Jeg pleier ikke å ha på meg sminke da. Ikke på hverdager i hvert fall. Ok. Og så innså jeg nettopp at jeg ser ut som en sånn serbisk vaskekone. I come clean for you. Pent. Uansett, jeg vet ikke om det her blir så veldig nyttig, det må jeg si med en gang. Fordi jeg farger øynbrynene mine med farger jeg kjøpte da jeg gikk på skolen. Hudpleieskolen, logisk nok. Og dette det er sånne små tuber pluss hydrogenperoksid. Hydrogenperoksid. Og jeg vet ikke om dette finnes for salg i butikk, eller om det, altså det gjør sikkert det på nettbutikker. Hvis det er noen av dere som vet noe, så please kommenter der nede, fordi dette er en veldig grei måte å farge øynene mine på. Jeg vet det finnes sånn der kolokrem, eller hva det heter, men jeg vet ikke om det bare er for vippers. Jeg vet ikke hvor nyttig den videoen her blir overhovedet, men jeg bare lager den. Fordi det var en eller annen sånn ages ago som spurte om jeg kunne lage en sånn, og så har jeg ikke giddet det, fordi sitte foran kameraet uten sminke er så skummelt. Så da bare gjør jeg det. Nå skal jeg komme i gang, fordi nå har jeg plapret nok. Ok, så det første jeg skal gjøre er å få håret mitt vekk, fant jeg ut. Så bare setter vi det i en sånn spenne. Ok, jeg gidder ikke å ta sånn liste du trenger. Det legger jeg der nede i innlegget, så kan dere bare se hva det er dere trenger. Eller hva jeg bruker, whatever. Ok, det første jeg gjør. Det er ikke det første jeg gjør. Først så blander jeg fargen. Og denne fargen kommer i sånne små tuber. Det er fire. Svart, blå, blåsvart og brun. Sorry. Og jeg bruker en kombinasjon mellom brun og svart. Fordi jeg er såpass mørk i håret, og i morgen så skal jeg bli enda mørkere. Så derfor så blander jeg brunt og svart. Yes. Og så har jeg en sånn søt liten sånn beholder. En liten sånn dings. Og så har jeg en pensel. Den glemte jeg å vaske. Men uansett, en pensel. Som er sånn bitte liten. Og det jeg gjør, det er at jeg tar litt av denne fargen i tuben. I tuben faktisk, i dette glasset. Klokka er 12:30, det er lov å være trøtt. Nå skal jeg bare blande, er dette svart? Fordelen er at jeg ikke blander blåsvart eller noe sånt i det her. Da tar jeg litt grann i svart. Av svart, sorry. Og så er det denne tuben da. Flaska, sorry. Det blir så håpløst video, men ok. Og så bruker jeg 5 dråper av dette her. Jeg husker ikke hvorfor det skal være 5 dråper, men det skal det i hvert fall det. Jeg husker når vi gikk på skolen, så drev de og sjekket hvor mye vi brukte av produktet, og hvor mye vi kastet. Å herregud, de gikk rundt og sjekket hvor mye av det produktet vi kastet. Jeg er så glad jeg ikke går på skolen nå, så jeg faktisk bare kan bruke akkurat så mye av det jeg vil, fordi jeg er et sløs menneske. Jeg er også klonsete, så jeg mister alt rundt sånn, ja. Uansett, så lager jeg en fin liten blanding av det her. Og når jeg blander brunt og svart, så må jeg logisk nok bruke litt tid på å få disse fargene sammen, for hvis ikke så kan jeg risikere å få halve brun og svart, og det handler om brunt, og det er ikke så pent. Det hadde vært litt kult egentlig, bare sånn for å prøve, men jeg skal ikke gjøre det akkurat nå. Så, når fargen er blandet, så setter jeg den bare til side. Du kan gjøre det her i ulike rekkefølge, jeg bare gjør det sånn, fordi jeg er såpass rutinert. Ok, så tar jeg vaselin på en Q-tips. Dette er eneste gang jeg bruker vaselin. Nei, jeg har ikke kjøpt den, den er så tom, det er bare bittelitt igjen av den. Jeg fant den i min fars skap, unnskyld pappa. Og Q-tips. Og denne vaselinen påfører jeg rundt øynbrynet, rett og slett fordi fargen ikke skal sette seg der. Og nei, jeg kommer ikke til å kjøpe ny når denne vaselinen er tom. Fordi at dere som bruker dyrevennlig... Nei, unnskyld. Hun bruker produkter som ikke er testet på dyr. Oi, det begynner å bli sent. Hun bruker produkter som er testet på dyr. Jeg vet det er noen av dere. Saloflaska er borte. Bare sånn. Nei, den står der. Der er saloflaska. Bare sånn litt noen lurte. Ja, så påfører jeg altså vaselin rundt brynet.
For at fargen ikke skal sette seg der, det har jeg allerede sagt. Så tar jeg denne fargen på en pensel, på penselen min. Og så bare klasjer jeg det på. Og så ikke bruke make-up-pensel, det er noe dyrt til dette her da, fordi at den blir jo ødelagt. Så bruk en eller annen sånn billig skvipensel du får på Panduro eller noe sånt. Ha, det blir så fint. Igjen, det er sent. Og jeg er litt sånn hyperhumør i dag. Derover mitt idiotiske innlegg som jeg nettopp publiserte. Så derfor så er det lov å være litt rar. Ok, så jeg er ikke så veldig redd for å få sånn farge utenfor og sånn. Jeg bare klasjer det på, og så går jeg av med en Q-tips etterpå. Hvis du er nybegynner på det her og skal bruke akkurat samme metoden som det jeg gjør, så kan du godt være litt mer forsiktig og liksom treffe kun hår og den greia der. Men jeg er ikke så veldig redd for at fargen skal bli for mørk. Jeg har ikke noe sånn issues der, fordi jeg er såpass mørk i håret, så det gjør på en måte ikke noe. Er du helt blond og skal gjøre det her, så vil jeg kanskje være litt mer forsiktig. Fordi det går fort fra brun til svart, for å si det sånn. Anyroad, jeg påfører, for å si det med en gang før jeg glemmer det, hydrogenperoksid har en virketid på, eller når du kommer i kontakt med disse fargene her, så har det en virketid, eller det virker bare i 15 minutter. Så ikke driv og, ikke bland fargen, og så vent 15 minutter på, for det er ikke noe vits. Så tar jeg en Q-tips, men sørger for at det ikke var samme Q-tipsen som jeg brukte i sted. Og så bare fjerner jeg farget litt sånn her og der. Og by the way, denne fargen er grunnen til at mitt bad ser ut som en dalmatiner. Det er svarte flekker overalt. Yay. Igjen, sorry pappa. Sånn. Så skal jeg la det virke til virkningen går ut, det vil da si i 30 minutter eller noe sånt. Nei, jeg kommer ikke til å sitte her og prate med dere i 30 minutter. Det hadde egentlig vært litt gøy å lage det innlegget her i to deler, og så hatt YouTube-video i to deler, fordi jeg skal sitte her i 30 minutter og prate med dere. Men jeg har ikke en interessant nok liv til å prate med dere i 30 minutter. Så vi dropper det. Vi tar en Ingrid Espeli, og så snakkes vi om 30 minutter. Ja, ha det! Sånn, da har det gått x antall minutter. Ja. Så er det å vaske da. Så jeg har juksa litt. Jeg hadde sånne her liggende, sånne bomullspadder. Og de har jeg vetet med vann. Jeg vet ikke hvorfor det er å jukse, men vi later sånn. Og så bare tar vi det av. Og dette er alltid like gøy å se om man klarer å gjøre uten å få masse av den fargen her på fingrene. Fordi hvis man får det på fingrene, så får man brune fingrene, eller det er skikkelig fint. Eller svart, brunsvart i mitt tilfelle. Det er jo bare enda bedre. Kan bruke kamera som speil. Og så er det jo da en fordel da, at de blir på en måte like. Det er alltid en fordel. Det jeg pleier å gjøre etter jeg har fargetid er å nappe, fordi at... Fordi jeg slurver litt, jeg gjør det med vilje, jeg slurver litt utenfor og sånn, så er det mye lettere å se, fordi da er hårene mye mørkere. Og jeg har ikke så mørke hår i utgangspunktet, så da er det litt praktisk å farge de først, og så napper man etterpå. Men det kommer jeg ikke til å vise akkurat her nå. Sånn, og da har vi mørke øynbryn, og det er så bra, fordi da slipper vi å tegne det min hver morgen. Det er kanskje det kjedeligste jeg vet, det er å sitte sånn og tegne... Kjedelig. Så da slapp vi det. Jeg vet ikke hvor nyttig den videoen her var. Jeg vet jeg bobler veldig mye, men jeg er hyper og det er sent, og jeg er sulten. Men jeg håper i hvert fall det var litt nyttig, så da vet dere i hvert fall hvordan jeg gjør det. Til de av dere som stalker meg, så er sikkert dette veldig, veldig interessant. Jeg vet jeg har noen. Det er gøy. Ok, men ja, hvis dere vil se hvordan den napper, det er ikke interessant, dere vet jo hvordan man skal gjøre det. Men hvis dere vil se noe sånt, så er det selvfølgelig bare å si fra. Så skal jeg gå og legge meg. Ha det!